Jeg har en historie der som jeg synes jeg må fordele. Men jeg vil ikke innstå for at hun er sann. Men hun stammer fra krigens dager. Og det var sånn at en av disse større bønderne der ute, han hadde sett seg råd til å hyre seg en dreng. Og han var også ut av de der som ikke hadde fått utlevert alt for mye den tiden han stod for skaperen. Så det var jo fruktelig dårlig. Det var jo sånne feskeskinskalosjer og alt sånt de gikk i. Og det var jo ikke like godt å bruke ned i grøften de stod og grov ned i. Så han, en morgen da drengen kom på arbeid med pekka over aksla og spaden under armen, så så han at han der bonden var kommet allerede. De måtte jo på grøfte, som sagt, på et jorde langt ned på eiendommen der. Så ser han at den der bonden, han står med en nydelig, flott, svarte lerstøvla helt til knea. Glinsende av fett og varm og tett og fin. Og så hakeslepp rett ned. Så ser han, hvor i herrens navn har du fått tak i de der? Bare, jeg vil ikke si noe sånn, men jeg måtte pinene skyte en tysker i går for å få med et par støvler. Ja, drengen han sa ingenting. Han gikk i grøfta og grov hele dagen. Og da de gikk hjem, så sa han heller ingenting. Men neste morgen, da bonden kom på arbeid, da stod det 7 par støvler oppstillet. Og da var det jo bonden sin tur til å la haka dette ned. Så sier han, kan du fortelle meg hvor du har fått tak i det her? Ja, jeg har gjort så du sa han, men det er jo ikke alle så like heldig som du at de treffer rett størrelse i første skottet.